Subscribe for daily dash cam videos. I så fall så det vært en usedvanlig mislykket strategi fra regjeringen, for da har vi blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge i arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta med samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge er verken i jobb, virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare. Here at Roadcams, we show you the mistakes that people make on the road, so you won't make them yourself. Watch us, learn, and drive safe.